president. Det få ting som engasjerer lokalpolitikere mer enn frustrasjonen over å bli overstyrt av statlige myndigheter. Det entydige signalet de gir at overstyringen har økt under den rød-grønne regjeringen. Høyre engasjerer seg i denne saken fordi vi har en ideologisk tilnærming om at beslutninger i samfunnet skal fattes så nær som mulig de berørte. Vi mener at det gir demokratiet og folkestyret dype røtter, og at det en forutsetning for god samfunnsutvikling. Derfor vi betenkt over utviklingen under denne regjeringen, hvor svært mye makt flyttet opp til statlige myndigheter. Under komiteens høring i denne saken ga KS, kommunesektorens interesse- og arbeidsgiverorganisasjon, kraftig støtte til Høyres forslag, nettopp fordi Kommune-Norge gir så entydige signaler om at den statlige overstyringen nå har gått for langt. Det tankevekkende at en så viktig samfunnsaktør ikke blir tatt på alvor av regjeringspartiene. President, jeg har hatt gleden av å være lokalpolitiker siden 1995. Jeg har opplevd mange flotte lokale initiativ hvor ildsjeler i samarbeid med kommunestyret virkelig har skapt framtidsrettet og positiv utvikling. Rammen for mye av dette lokale utviklingsarbeidet var Fredrikstad-erklæringen. Der står det blant annet at vårt utgangspunkt at lokalsamfunn har en nøkkelrolle i å virkeliggjøre en bærekraftig utvikling, og at miljø- og utviklingsspørsmål håndteres best ved deltakelse fra de som blir direkte berørt. Sitat slutt. Dette helt sammenfallende med Høyres tilnærming til både kommunalt selvstyre og lokalt miljøarbeid. Den gangen var nasjonale myndigheter en pådriver for denne arbeidsformen. President, jeg foretok et søk i Miljøverndepartementets dokumentarkiv på internett før denne debatten. Siste gang Fredrikstad-erklæringen var omtalt, i hvert fall ifølge mitt søk, var under regjeringen Bondevik II. Hvorfor har den rød-grønne regjeringen totalt snudd fokus og vendt ryggen til lokalt miljøarbeid? Det tydeligvis kun nasjonal politikk og nasjonale løsninger som skal gjelde. Noe også denne debatten har bekreftet til fulle, president. Når man leser regjeringspartiene sine begrunnelser for å avvise representantforslaget fra Høyre, så det jo nettopp det man sier, nemlig at man vil trekke fram at det viktig å videreføre innsigelsesordningen i plansystemet. Eller som statsråd Solheim uttrykte det i en debatt om dette temaet her i Stortinget 10. mai i fjor. Skal et hvilket som helst flertall i en hvilket som helst kommune få lov til å ødelegge naturen i sin kommune for kommende generasjoner? Sitat slutt. President, tydeligere kan vel knapt mistilliten til lokaldemokratiet uttrykkes, og tilsvarende troen på statlige myndigheters fortreffelighet. Alle svar og alle løsninger tydeligvis skjebnebestemt at ligger hos sentrale myndigheter. Selv om så å si alle ordførere, kommunestyrerepresentanter og KS ber om større tillit og større frihet. Det det Høyre vil gi kommunene med dette forslaget. Og president, jeg vil også gjerne tilføye, det etter mitt syn i hvert fall vil være helt i tråd med Harald Hårfagres visjon om utvikling av kongeriket. President, jeg vil særlig trekke fram en del av vårt forslag som går på begrepet inngrepsfrie naturområder, forkortet INON, og at det ikke lenger skal tillegges vekt ved behandling av arealsaker. Ifølge Direktoratet for naturforvaltning sine hjemmesider utgjør INON 45% av Norges landareal. Men fordi de krever en buffersone på 1 kilometer i henhold til definisjonen for disse områdene, så kommer altså denne buffersonen i tillegg. Og beregninger viser da at INON utgjør 70% av landets areal. Dette enorme omfanget en ting, men at dette begrepet ikke lovfestet, gjør saken enda mer alvorlig. I budsjettproposisjonen til Miljøverndepartementet forrige år listes det opp ikke mindre enn 16 lover som regjeringen mener hjemler begrensninger av et så enormt areal. President, ikke i en eneste av disse 16 lovene begrepet inngrepsfrie naturområder nevnt. Og det slår meg, president, at Senterpartiet, som på mange måter og historisk har vært Høyres allianse når det gjelder å kjempe for eiendomsretten, ikke i sitt hovedinnlegg engang nevner begrepet INON ut fra et prinsipielt ståsted. Denne regjeringen har flyttet det begrepet i feil retning ved blant annet å innføre 2 nye retningslinjer som går på små vannkraftverk og vindmøller,
Og vi ser det i stadig flere regjeringsdokumenter hvor dette begrepet fremheves. Det er Høyre imot. Vi vil ha det avviklet. Takk.